Herre president, jeg er glad for at en samlet komité støtter regjeringens forslag til en ny lov om beskyttelse av mindreårige mot skadelig bildeprogram. I fjor så markerte vi 100-årsjubileet for den sentrale filmsensuren som ble etablert ved loven om offentlig forevisning av kinematografbilder fra 1913. Den gang så var kino den eneste formidlingskanalen for levende bilder. I dag så er bildet dramatisk forandret. Med 70-tommers flatskjermer, HD-prosjektorer og PC på barnerommet, 3D-TV, og for ikke snakke om laptopper i vesker og multimedia-mobiler i lomma. Så levende bilder kan hentes inn nær sagt overalt, og i enhver sammenheng fra kilder som kan befinne seg nærmest hvor som helst i verden. Norske barn og ungdom i aldersgruppen 9-15 år bruker nesten 4 timer på TV, internett, DVD og kino en gjennomsnittsdag i 2013. Når audiovisuelle medier får en stadig større plass i barns liv, så øker også risikoen for å komme i kontakt med innhold som kan være skadelig. Behovet for et godt og effektivt lovverk for beskyttelse av barn og unge har derfor aldri vært større. Den nye medievirkeligheten illustrerer likevel at vi ikke kan ha ambisjoner om å kontrollere alt. En liten gruppe kontrollører i medietilsynet kan ikke alene gjøre medieverden trygg for barna våre. Og forslaget innebærer derfor en ansvarliggjøring av bransjen selv, som får oppgaver knyttet til å sette aldersgrenser, informere oss om disse og gjennomføre beskyttelsestiltak. Og det innebærer en ansvarliggjøring av foreldre og foresatte som med lovforslag vil bli sikret den informasjonen og de verktøyene de trenger for å ta dette ansvaret i praksis. I tillegg så må loven ses på som et element i et større bilde som både omfatter andre deler av lovgivningen, tiltak for å fremme produksjon av kvalitetsinnhold rettet mot barn og unge, og tiltak for å fremme kunnskap som kan bidra til å gjøre barn til trygge og kompetente mediebrukere. I en medieverden som i praksis er global, så er det viktig med internasjonal samarbeid og samordning. Og jeg er derfor glad for at komiteen har trukket fram behovet for nordisk samarbeid på dette området, og skal følge dette opp med min kollega samarbeidsministeren.